Mete gang. Nei. Jeg vil fortelle hva som hendte på et sted helt innerst i en fjord. Der bodde tusen frelste pluss en tenåring og hennes unge mor. Vel, da skolen var slutt en sommerdag, kom datteren løpende som gal. Og hun sa, mamma, her er brev til deg fra tilsynet for høg moral. Og i brevet sto fru Jonsen, de fostrer dårlig dotter, dikka sjøl. Ja, de har alt for korte skjørt, og det sier jeg satt i stund og drikker øl. De må komme på et møte, det er nå i kveld i bedehusets sal. Vi må ta dotter dokka fra de kilsing til sine for høg moral. Og klokken syv den samme kvelden startet møte, og med ett så smalt en dør. Og like inn i salen kom fru Jonsen, kledd i miniskjørt som alltid før. Først da hun nådde prekestolen, stødde hun og så ut på den fulle sal. Og sa, jeg har litt å si til dere voktere av stedets moral. Der på første benk er bygdas lærer, flere ganger var han på min dør. Og om hans kone var alene når han trodde, gå og spør han de som tør. Sekretæren deres doktor tør de si oss hvorfor hun dro bort så brått. Og kan de reise dem her ordfører og si hvor mange drinker de har fått. Vår kjære pastor og alensmann, de som står i spissen for moralen vår. Det var vel aldervin på flaskene som dere bar en bakveien i går. Fra denne samling hyklere, jeg hører at jeg ikke strekker til. Fordi min skjørtekant er nærmere den himmel dere aldri kommer til. Ja, på denne måten henter det jeg vet, for jeg var i samme sal. Og hørte mamma sjål.